Når du hører ordet ultralyd, tenker du nok på leger som undersøker fosteret hos gravide. En undersøkelse kalt sonografi, der sono er latin og betyr lyd. Men ultralyd kan brukes til så mangt, fra rengjøring og hvordan dyr ekkolokaliserer, til bevegelsesensorer. Alle disse bruker ultralyd. Men ultralyd kan også brukes til å få kjemiske reaksjoner til å skje. Jeg heter Sverre Løyland, og er stipendiat på Hyllerå-senteret på Kjemisk institutt på UiO. Og her forsker jeg på hvordan kjemiske reaksjoner påvirkes av ultralyd. Slapp av. Du trenger ikke være redd for at det skal skje noen farlige kjemiske reaksjoner hvis du blir undersøkt med ultralyd. Ultralyden jeg bruker på labben er veldig mye sterkere. Men hvordan kan ultralyden egentlig få reaksjoner til å skje? En kjemisk reaksjon starter ikke bare at man roper, eller? Vel, det er fordi man ikke greier å rope høyt nok og lyst nok. Lydbølgene i reaktoren min er så intense at vannet raskt begynner å koke. Trykkvariasjonen i lydbølgene er så store at spontant oppstår små bobler. Disse mikroskopiske boblene vokser i takt med lydbølgene, og de blir større og større, helt til de plutselig kollapser. I denne kollapsen komprimeres vanndampen i boblen ekstremt raskt, så temperaturen blir høyere enn overflaten på solen, og trykket blir høyere enn på den dypeste bunnen i havet. Det er faktisk nok til å få vann til å lyse, men ingen skjønner helt hvordan. Det første som skjer inni de kollapsende boblene, er at vannmolekylene spaltes i superreaktive radikaler, som vil reagere med nesten hva som helst, for eksempel urenheter i vannet, som til slutt brytes ned til vann og ren CO2. Dette er selvsagt et aktivt forskningsområde innenfor vannrensing. Men selv forsker jeg på akkurat hva som skjer i starten av nedbrytingen av aromatiske forbindelser og danner såkalte fenoler, som tradisjonelt må lages gjennom flere reaksjonstrinn og med eksplosive salter. Videre analyserer reaksjonsproduktene med en moderne metode kalt LC-MS. Så gjør jeg kvantekjemisk modellering på superdatamaskiner for å undersøke reaksjonen på et molekylært nivå. Når beregningene mine og de kjemiske analysene stemmer overens, kan jeg være rimelig sikker på at jeg skjønte reaksjonen på et svært detaljert nivå. Det jeg har fortalt om så langt høres kanskje ultramoderne og sært ut, og noe som bare finner sted på en kjemilab. Men ser vi til naturen, har noen dyr holdt på med dette i millioner av år. Pistolreken er en liten krabat med en forvokst klo. Den fungerer nesten akkurat som en pistol som den kan lade, og når den trekker av, skytes det ut en boble som raskt kollapser, akkurat som boblene på labben min. Min forskning hjelper oss ikke bare å forstå pistolrekens liv, men også hvordan vi kan høste dens kunnskap for å rense vann og lage nye kjemiske forbindelser på en bærekraftig måte. Det kaller jeg lyden av god kjemi. Så hvordan høres den gode lyden av sonokjemi ut? Thank you.